President, et viktig verktøy for å motvirke diskriminering brukerstyrt personlig assistanse. Når vi blir avhengige av offentlige tjenester for å klare oss i hverdagen, da vi i en sårbar situasjon. Man må innrette livet sitt etter kommunale turnusplaner. Man vet ikke hvem som dukker opp for å hjelpe med å dusje. Man kan ikke takke ja til en spontan invitasjon om å bli med på kino. Man kan ikke være med barna på fotballtrening fordi man ikke får nødvendig assistanse. For Høyre ordningen med brukerstyrt personlig assistanse BPA et viktig frigjøringsprosjekt. I LO Aktuelt nummer 19 2012 kan vi lese om Åge Gjesdal, som i løpet av en helt vanlig uke hadde 26 forskjellige personer fra en eller annen kommunal tjeneste innom hjemme hos seg. Han fikk livet sitt tilbake da han fikk personlig assistanse. Når du selv kan styre den hjelpen du får, har du større frihet i hverdagen og kan selv bestemme over ditt eget liv. Det en viktig verdi for Høyre. I Høyres regjeringstid utvidet vi ordningen med BPA til også å omfatte barn og mennesker med utviklingshemming. Men vi så for store variasjoner i bruken av BPA i kommunene, og mange kommuner ga ikke tilbud om BPA i det hele tatt. Derfor foreslo daværende statsråd Erna Solberg allerede våren 2005 at det skal innføres rett til BPA for mennesker med store bistandsbehov. Så kom valget i 05. Så helseminister Sylvia Brustad uttalte etter det på vegne av regjering Stoltenberg at de hovedsak støttet det forslaget fra Solberg og lovet å følge opp dette med det første. Så lå BPA i regjeringens skuff helt til helse- og omsorgsminister Strøm Eriksen satte foten ned for rettighetsfesting i sitt forslag til ny lov om kommunale helsetjenester. Men president Stortingets flertall sier ja til BPA og gjorde et anmodningsvedtak den 17. juni i 11. Og der står det blant annet at Stortinget ber regjeringen komme raskt tilbake til Stortinget med et forslag om rettighetsfesting og brukerstyrt personlig assistanse for brukere med stort behov. President, jeg lurer på hva som raskt i denne regjeringens terminologi. Og ikke minst lurer jeg på hva slags gjennomføringskraft denne regjeringen har, når flere av deres representanter i stortingsdebatten den dagen i juni 11 bekreftet at raskt betød i hvert fall i løpet av vårhalvåret i 2012. President, Høyre vil fortsatt være en pådriver for å gjennomføre den rettighetsfestingen av BPA for de med store bistandsbehov. Først da vi et viktig skritt videre mot målet om like muligheter for alle. Høyre utålmodig sammen med folk med nedsatt funksjonsevne, og jeg synes det skuffende at ikke regjeringen har gjort noe med denne saken enda så lang tid som det har gått.